Du kan fange strandkrabber på flere måter. For eksempel se under steiner, bruke feller med agn, eller fiske krabber med agn. Når du har fanget dem, kan du tørke dem på ryggen med tørkepapir, og så merke dem med neglelakk. Og så legge dem i en boks til neglelakken tørker. Deretter setter du dem tilbake i sjøen. Senere kan du fange krabber i det samme området med de samme metodene og se hvor stor andel av krabbene du nå fanger som er merket. Ut fra dette kan du finne ut omtrent hvor mange krabber det er i området.